Hei og velkommen til et nytt program her fra Israelkanalen. Israelkanalen feirer i år 10-årsjubileum. På Løvehyttefesten for 10 år siden, altså i 2007, så klippte Anne-Marie Gravdal snora og offisielt erklærte Israelkanalen som åpen. Vi hadde en markering på årets Løvehyttefest, og vi skal se litt på det. Så følg med på dette. Velkommen til et siste dagen i studio her i Jerusalem. Shalom, shalom, og vi sier da, for det er det man gjør når man er her, vet du. Og det har bare vært en fantastisk dag. Vi er egentlig bare full av hans kjærlighet. Vi er mettet av hans kjærlighet. Man blir så mettet av å gi, vet du. Da blir man mettet av kjærlighet. Fantastisk. Ikke sant, Håkon? Jo da, det har vært en herlig dag. Ja, åh. Det har bare vært en fryd. Ja, det var utrolig fint å kunne være med på Jerusalem-marsjen i år. Jeg har jobbet stort sett hvert eneste år de siste årene, så jeg har ikke hatt den muligheten. Men fra i starten, når vi begynte her i første turen 2004, så har det jo vært noe av høydepunktene med hele oppholdet her nede under Løvehyttefesten, nemlig å gå Jerusalem-marsjen. For da får du faktisk møte folka i Jerusalem, ikke bare i Jerusalem. Det reiser faktisk folk til Jerusalem bare for å oppleve Jerusalem-marsjen under disse dagene her. Ja, og det er virkelig en stor opplevelse. Jeg tror alle som er her kan vi få bare høre at dere er her. Og at det var det fantastisk i dag? Yeah! Fantastisk gjeng. De er kjempeslitne, men de er her likevel. De har holdt det gående siden klokka 6 om morgenen i dag. Fullt opplegg hele dagen. Det er ikke noe hvilehjem å dra hit. Det er ikke noe sånn strandliv. Det blir kanskje litt av det i morgen, men det har bare vært helt fantastisk med de er her. Og Håkon, vet du hva? Det er jo fantastisk. Du og Kristina, først du faktisk, for du var jo ikke gift med Kristina når du kom til Visjon Norge. Så jeg husker jo at vi dro ned, Jan, du og jeg. Det stemmer. Faktisk, noen dager før. Og da filmet vi jo bare litt grann. Jo da, vi dro ned da i 2004, og jeg var veldig spent. Det var noe som lå i hjertet mitt, faktisk, å jobbe med Israel. Og jeg tror Jan faktisk, på grunn av det, ville gjerne ha meg med da på den første turen. I alle fall så var det en veldig stor opplevelse. Vi har aldri vært her på Løvehyttefesten før den gangen. Så bare det å oppleve alt sammen var jo bare så wow, altså. Ja. Så og jeg gikk jo der oppe i gata rundt som Jerusalem-marsjen gikk på, og snakket med folk, intervjuet noen folk der, husker jeg. Og altså, noen av dem, du så tårene rant nedover øynene på dem, og de var så glad. For dette her var jo like etter en ganske tragisk periode i Israels historie, med veldig mye terror og veldig mye fiendskap fra verden ellers. Så kommer altså tusenvis av kristne og uttrykker sin og viser sin kjærlighet til Israel og det jødiske folket. Og det er klart at det setter spor. Og det samme opplevde vi i dag. Altså, folk snakker om at dere vet jo hvordan media behandler oss, liksom. Det er ikke bra, men det er så godt for oss, for våre hjerter, å få se alle disse folka fra hele verden kommer hit. Og dere bare elsker oss. Så begeistret. Vi skal få et lite innslag senere. Men Håkon, jeg har lyst til å takke deg for at du fortsatt er med. Og at du ikke gjorde det du trodde du skulle, og flyttet deg i Israel og bo der. Ingen vet om dere noen gang kommer til å gjøre det, du og Kristina. Men takk at dere fortsatt er her. Takk at dere holder i dette her. Du leder
TV-prosjektet her. Men i dag skal vi feire en helt spesiell dag. Vi må si gratulerer med dagen, fordi at Israel-kanalen, som Anne-Marie Gravdal startet, er 10 år i dag. Fortell litt om det. Ja, altså på Løvetfesten i 2007 så var den offisielle åpningen av Israel-kanalen. Anne-Marie, hun klippet snora, og Israel-kanalen da begynte å sende programmer like etter Løvetfesten. Man hadde gjort en liten sånn myk start først, og vært nede her og laget en del programmer, gjort en del intervjuer og så videre, så man hadde litt materiale å sende, og så fra der tok man det videre. Og det var Jostein Skjevik da, som var produsenten de første årene, og helt fram til 2013, tror jeg, så kom jeg inn og hadde etter hvert tatt over den funksjonen da. Så i fjor så var det jo sånn at Anne-Marie gikk hjem til Herren, ble forfremmet til herligheten, og da er det spørsmålet, hva gjør man videre med Israel-kanalen? Og jeg synes jo det var litt leit på Anne-Maries vegne at man da skulle eventuelt legge det ned, og man visste ikke riktig hvordan vi skulle gå videre, men i alle fall så besluttet vel styret i Visjon Norge da, at vi fortsetter med Israel-kanalen, og jeg begynte da som leder for det. Og det har vært en litt utfordrende periode selvfølgelig, fordi at jeg har masse annet å gjøre. Jeg vil helst bare jobbe med Israel-kanalen. Men sånn er det nå, liksom. Så man føler seg dratt liksom, i forskjellige kanter og sånn. Men jeg brenner virkelig for det, og ønsker virkelig å bringe den visjonen Anne-Marie også hadde ut. Altså, bringe nyheter fra Israel til Norge, og velsignelser tilbake igjen. Og det skal vi la deg gjøre nå. Nå skal jeg gi deg den stolen her i noen minutter, en del minutter fremover. Du skal få lov til å gjøre det Israelskanalen liker å gjøre. Det er også å være med og gi ut av midler dere har fått inn. Så det skal du få gjøre. Så da bare gir jeg den stolen her nå noen minutter. Jeg kommer tilbake etterpå. Og vi har mange herlige gjester, vet du, som er begeistret i dag. Så følg med, og etter det så skal vi inn til festen. Men nå sier jeg altså stolen til Israelskanalen, og så skal han få lov til å få noen fantastiske gjester som gjør en innsats for Israel, og det er veldig herlig. Men da skal vi få se snora bli klippt med Anne-Marie Gravdal. Da er det store møtt. Israel-kanalen skal offisielt åpnes, og som alle andre høytidelige åpninger, så skal vi klippe en snor, og snoren er her, og saksen er her, så nå klipper jeg, og i Jesu navn så åpner vi Israel-kanalen, og håper at den vil bringe oss masse penger og masse velsignelser. Det dere akkurat så var altså åpningen av Israel-kanalen for 10 år siden, gjennomført av Anne-Marie Gravdal. Det har vært 10 år med veldig mye fokus på Israel. Og under den perioden så har vi samlet inn ganske mye penger som Israel-kanalen har støttet ulike prosjekt her i Israel med. Det som Anne-Marie brant for, det var Aliyah. Nemlig det å få jødene hjem fra de ulike landene som de har blitt fordrevet til og flyttet til. Få dem tilbake igjen til Israel. Og hun hadde også en veldig stor kjærlighet til landene for øvrig. Og det er noe av det som er liksom litt av essensen i Israel-kanalen. Med meg her i studio nå så har jeg 2 kjære venner. Det er Judith Tayar. Hun representerer en organisasjon som heter Hatzalah, Judea and Shomron. Og vi har Danny Ellingson. Han representerer en organisasjon som heter Ezra Youth Movement. Welcome to this program. Thank you very much. If we start with you, Judith,
Og vi starter med deg, Judith. Can you tell us a little bit about the story about your organization, what your primary task is? Kan du bare fortelle litt om hva organisasjonen du arbeider med, hva dere gjør, og hva som hovedoppgaven deres? We are an organization for first response, emergency first response medical in Judea, Samaria, the Jordan Valley, and also around Gaza. We work with the Israeli army, with Magen David Adom. Ja. Hun arbeider altså med en organisasjon som arbeider i Judea, Samaria, Jordan-dalen, og de arbeider også sammen med Hæren. We know that time is life, and if you have the proper equipment, you can go out immediately and save lives. Vi vet at tiden er veldig viktig, og hvis vi har det rette utstyret, så kan vi redde liv. And first of all, I want to congratulate you, and it's a very special time of the year. It's the last night of the Feast of Tabernacle. Tomorrow night is the beginning of the celebration for the Torah, and you have a celebration, and it's beautiful that it's here in the eternal capital of the Jewish nation in Jerusalem. Thank you. Vi har en feiring her som den siste dagen av Sukkot. I morgen så begynner feiringen av Toraen, og vi begynner på et nytt leseår i Bibelen. So specifically, how is your work organized when it comes to saving people? What do you do when you... I see you have a packet there with you know, what is that? This is first response equipment, ja, emergency equipment. Dette er førstehjelpsutstyr. Not only in my ambulance, I have this in my car. Ikke bare i ambulansen, men jeg har også denne her med meg i bilen. Because sometimes when I'm out, unfortunately, I've been not only in accidents and ill people, but many, many, many terror attacks. For noen ganger så kom jeg ut for ulykker, og også terrorangrep. And time is life. If you have the right equipment and you're there immediately, you can save lives. And we have the state-of-the-art equipment. Thank God we can try our best to save lives. Vi har det beste utstyret, og har vi det med oss, og kan spare tid, så kan vi også redde menneskeliv. Judith, we have never supported your organization before, but I know that Anna Maria, she was very fond of you. It's mutual. And on the first night that Anna Maria opened the Israel Canal, she handed over some checks to organizations that we support. And tonight, I also want to hand over a check to you. Jeg ser at Anne Marie, på den første sendingen som vi hadde her fra Israel-kanalen, og på åpningen, så overrakte hun en sjekk til støtte for det arbeidet som Israel-kanalen gjør. På samme måte så vil jeg i dag også overrekke en sjekk til Hatzalah Judea Veshalvaran for det arbeidet de gjør. Og jeg håper at dette her kan være til støtte, og kan kjøpe inn flere av disse her førstehjelpskittene, slik at vi kan være med å redde liv, jødisk liv, men også palestinsk liv. For de ser ikke forskjell på jøder og palestinere. De hjelper alle. I say that you don't separate between Jews and Palestinians, Arab people, when you do your work. You are committed to save life, no matter what race and belief. We believe that if you save one life, it's as if you saved an entire world. Yes. Altså, et jødisk ordspråk som sier at om du redder ett liv, så redder du hele verden. So, here you are. This is a check for $10,000. And I hope it will be to good health with your organization and what you do. Thank you. Toda rabba. Thank you so much. You're welcome. Danny, we have also been working together with you for a long time, with Ezra. Can you tell a little bit about your organization? Vi har også jobbet mye med Ezra også, den organisasjonen som Danny representerer. Og jeg spør ham om han kan fortelle litt fra organisasjonen. Yes.
First of all, good evening and happy holidays from Jerusalem. Our organization is a world organization. Basically, what we are doing is to bring the Jewish people from all around the world to the state of Israel. We have the honor to work with you and with Anne-Marie for many, many years, for 20 years, since we was a very, very small organization. And because of your big support, we brought until now more than 25,000 young adults to Israel to participate in activities here. Danny sier altså at han har kjent Anne-Marie og arbeidet med henne i over 20 år. Og gjennom det arbeidet så har de altså brakt massevis av mennesker tilbake til Israel. How many people have you taken to Israel altogether? In the last 15 years we brought more than 25,000 altså, people. 25,000 mennesker i løpet av de siste 15 årene. And here in Israel we connect them to our organization and of course to their homeland. Her i Israel så knytter vi dem sammen med vår organisasjon og selvfølgelig til hjemlandet. Then they're coming back to their countries and in their countries we connect them to our community. Og når disse kommer tilbake igjen til sine hjemland, så knytter de dem sammen til det jødiske samfunnet i det respektive landet. In our communities we create for them around 24 different activities that the aim, the goal of these activities is basically to connect them to the state of Israel. Og det målet er altså å knytte dem til staten Israel. And then we are bringing them back here, but this time not just for a visit, but this time to live here in this country. Og så vil vi føre dem tilbake igjen til landet, men da ikke bare for å besøke det, men også at de skal bosette seg her. I must say that since we work together with you and with Anne-Marie, we brought more than 6,000 people to live here in this country. Så etter at vi begynte å arbeide sammen med Anne-Marie og Israel-kanalen, så har vi altså brukt 6,000? Yes. 6,000 mennesker har altså flyttet tilbake til Israel gjennom det arbeidet de har gjort. Yes. Every time, you know, Anne-Marie, when she saw me around 15 years ago and the first time, and she heard that this is what we are doing to bring the Jewish people back to the homeland, her heart opened and she said, I want to support this organization. I want to bring the Jewish people back to their homeland because I believe that when I'm going to bring them to Israel, I'm also going to get the blessing. Mm. Altså, når Anne-Marie hørte om dette arbeidet, så utvidet hjertet hennes sitt. Og hun sa til Danny da at jeg vil også være med og støtte dette arbeidet, sånn at jeg kan få velsignelser tilbake igjen. And this is, you know, some of the fundamental things that we have in Israel Canal. Altså det er noe av det fundamentale vi har i Israel Canal, nemlig å kunne være med og få informasjon fra Israel, og kunne være med og kunne være med og velsigne Israel, men også at vi får velsignelser tilbake igjen gjennom det arbeidet vi gjør. So what is the next step? The next step, you know, we believe that we are right now in a very, very special period of time. You know, right now we are living in a period of time that, you know, the Jewish people, they was in abroad for 2,000 years after the second temple was destroyed. And we see in this period of time that since the establishment of the State of Israel, that God basically he pushed with his hand all the Jewish people from all around the world to the State of Israel. We have the honor to be part of this big process. And altså jeg spurte altså hva det neste steget? Og han snakker da om at det er for 2000 år siden når tempelet ble ødelagt og jødene fordrevet, så ser man at de kommer tilbake igjen til Israel, og han får altså æren av å være med på det arbeidet. Yes, and you know, we believe, as Yechezkel said,
that there is going to be a day that God will gather all the Jewish people from around the world to the state of Israel. And there will be a day that God will gather all the Jewish people back again to the land of Israel. And they will rebuild what was destroyed. De skal gjenoppbygge det som har vært ødelagt. And what was destroyed is the second temple about 2000 years ago. And we believe that, you know, by bringing the Jewish people back to their homeland, and this is what we see every day, we hope that Mashiach will come very soon, and then the third temple will be rebuilt. Altså, for 2000 år siden så ble altså tempelet ødelagt, og vi tror da at når jødene samles her igjen, så skal altså tempelet gjenoppbygges, og Messias kommer tilbake. Og det er vel noe av det vi tror på også, at Jesus skal komme tilbake igjen. Og her har vi på en måte en felles tro sammen med jødene, at vi skal oppleve dette her. I want to give you a check as well for $10,000. Thank you very much. That will help you in your work. Thank you. I visited your office in Odessa, and I saw that the people there were very busy answering telephones. So I know that you have a lot of people working all over the world to take the Jews back to Israel. Jeg sier det at jeg har besøkt kontoret deres i Odessa i Ukraina, og jeg så der at det er massevis av mennesker som sitter og svarer på telefoner for å gi informasjon om Israel, og på den måten bringer jødene tilbake. Og det er altså en stor organisasjon, og de er veldig viktige i det å få jødene tilbake igjen. Thank you very much for your support. Okay, so what can I say? We come here and we feel blessed by being in the land. What is your plans for the future? Jeg spør altså hva planene deres for fremtiden er. Our plans, of course, is to expand our activities, to bring more and more Jewish people to the state of Israel. We are right now, currently, we are working on this very, very hard. I just came right now from our office in Jerusalem, and the people are sitting there in the calling center until the morning. They're going to sit there in order to do all of the job. We have a lot to do. Okay. Dennis sier altså at han kommer tilbake, kommer akkurat fra kålsetter deres her i Jerusalem, og folk sitter der og arbeider altså til morgenen. De har mye å gjøre, og han ønsker for fremtiden at de skal kunne ekspandere, og at arbeidet skal vokse. And Judith, what is your plan for the future with Hatzalah? To continue to make sure that our volunteers are well-equipped, well-trained, that we can immediately respond and save lives. Mm. Og Judith sier altså at hun ønsker at hennes frivillige som jobber i Hatzalah, at de skal være velutrustet og ha kunnskap og kunne være med og redde liv. Og her ser vi altså litt av det som Israelkanalen står for, det er å bringe jøder tilbake igjen og redde liv. Og det er noe av det viktigste som vi kan gjøre. Jeg kan bare slutte med til det ordtaket som Judith refererte til, at å redde ett liv, det er å redde hele verden. Det var det jeg hadde for denne bolken her. Nå skal vi gå videre i programmet, og det vi skal se på nå, det er et innslag fra dagens store begivenhet, Jerusalem-marsjen. Fantastisk velkommen til å være med til Jerusalemsmarsjen. Du som sitter der hjemme ikke har anledning til å være her, vet du hva? Det er bare så fantastisk. Foreløpig så har vi sett kineserne som var kledd i flagget. De hadde laget kjoler til flagget av Israel, trommer, svære bannere med Guds ord på, og paktens ark. Og det er afrikanere, det er kinesere, asiatere, de kommer fra hele verden. Det er så fantastisk. Neste år så er det bare vi sier neste år i Jerusalem. Da må du også være med.
I am from Brazil and I'm here because I love Israel. Brazil loves Israel. Shalom. We are from Ghana. We are here in Israel to celebrate the Feast of Tabernacle. That's it. Because we believe that that is what the Bible says, that the nations will come together to Israel, join the citizens of Israel to celebrate the Feast of Tabernacle. We are coming from Korea, and because we love Israel, we love Israel. God gave me a heart to love Israel. That's why we are here. Yeah. The Bible, the Torah, talks about this. Many thousands of years ago, they prophesied that all the nations are going to come. And we're bringing the light. From here, the light is going to spread to the whole world. The peace will spread when we're all united. You guys are bringing peace to the whole world. That's what's prophesied, and we're seeing the light. About Jerusalem, it's amazing. It's people from all over the world to come to Jerusalem and to be everyone together. Like, really united and celebrate and be happy. It's amazing. I think it's wonderful. I live in London and I want to come and live in Israel, and this is one of the reasons why. Shalom! Shalom. Chag Sameach! Shalom! Chag Sameach! Det var det vi hadde for denne gang. Tusen takk for at du har fulgt oss på denne sendingen, og velkommen igjen neste uke.